i en situasjon der veldig mange har ufattelig mye dingser og ting og tang, så kan en jo kanskje velge å kjøpe noe lokalmat eller lokalproduserte råvarer som en kan gi til eller bruke som julegave. Mitt beste julegavetips er heimelaga gaver eller sjokolade. Det må være å gi harepakker til ungene, kanskje. Med noe spennende så de får både leke seg litt med og sette sammen. Og ellers noe fint til damene.